Dere, da faktisk da faktisk klokka midnatt. Vi ser at dere liker å møte hverandre også i panelet. Det må vi jo se å få gjort noe med. Bare for å sette scenen skikkelig her. Dette altså et pågående verdensrekordforsøk i presseetikk. Det vil si at vi har holdt på nå i ett siden klokken 8 i morges med presseetiske debatter. Det har da dessverre ført til at for eksempel denne debattlederen ikke har sett partilederdebatten. Som jeg innrømmer at kan liksom anføres mot debattledelsen. Men det skal gå fint, for vi har hatt speidere der som har kommet med innspill. Det er ikke uvanlig at journalister er dårlig forberedt. Nei, men nå er ikke jeg journalist. Så i så fall er det høyst vanlig at også andre folk er dårlig forberedt. Vi har et panel her som består av Camilla Ryste, som er kommunikasjonssjef i Arbeiderpartiets stortingsgruppe. Ja, gjerne en applaus. For folk som er oppe etter midnatt kan man godt klappe. Anne Solsvik, du er rådgiver i First House. Ja, vi kan... Jeg sitter litt tyngre og klapper for det i denne forsamlingen. Audun Rydningsby, du er politisk rådgiver for Venstre. Og så har vi Rune Alstadsæter, kommunikasjonssjef i Høyre. Ja. Applaus. Det var hyggen. Vi skal ikke analysere politikken, for dette er jo liksom ikke forum for det. Men vi skal snakke om litt etikk og strategi og spinn og redelighet i nå en situasjon hvor vi jo går inn i en lang valgkamp. Og jeg tenkte jeg kan jo for eksempel begynne med det statsbærende partiet for tiden. Hvilken... Nei, nemlig. Det var derfor slik var det for tiden. Hva var det viktigste målet for Høyre i partilederdebatten nå? Det var jo et premiss rundt hele partilederdebatten at man skulle begynne med Donald Trump. Jeg har jo forstått at nordmenn på et forunderlig vis er besatt av Donald Trump, og at det klikket veldig bra på nettsidene til nettavisene. Så jeg skjønner jo på en måte at det ville begynne i den enden. Men da har jo vi opplevd i sommer at våre konkurrenter har prøvd å parkere liksom Høyre sammen med Donald Trump i et hjørne. Så for oss var det viktig å kunne parkere veldig tidlig at Jonas Gahr Støre ikke møter Donald Trump til valgkamp, men Erna Solberg fra Bergen. Så det var et utgangspunkt som var viktig for oss å sette ganske tidlig i debatten. Synes dere at dere klarte det? Jeg synes det. Ja, men, og da er vi liksom rett inn i etikken, altså hvor rimelig er det å sammenligne Erna Solberg med Donald Trump? Men det skjønner jeg ikke hvor Høyre tar fra, for hvis de påstår at Arbeiderpartiet har gjort det, så har de fulgt veldig dårlig med i debatten i sommer. Det Jonas Gahr Støre har sagt derimot er at det var i en ytring om brexit, ikke om Trump, at det brexit er et fenomen vi ser, hvor det skapes en uro i samfunnet som blant annet skyldes økende ulikhet. Og ulikhet var tema for debatten i dag. Og Jonas Gahr Støre har påpekt at da i Storbritannia, som dette var snakket om, så har det gjennom mange år vært ført en politikk med store skattelettelser til de med mest, og hvor man har svekket fagforeninger og vanlige arbeidsfolk sine rettigheter. Ok, så dere har egentlig bare påført dere selv denne anklagen om at dere skal ha noe likhetstrekk med Donald Trump, og hvorfor har dere gjort det? Er det for å sverte Arbeiderpartiet? Nei, jeg tror ikke Høyre har drevet selvskading. Den har vært rimelig fra Høyres dag, og det er jo den ytring kronikken som var starten på et forsøk på å male opp at økt ulikhet, altså de har tatt utgangspunkt i USA og i Storbritannia, som ikke er sammenlignbart med Norge når det kommer til ulikhet. Og så har det sagt at høyresiden i Norge fører den samme politikken, og dermed malt oss inn i et hjørne hvor konteksten på det som har kommet ut, både i saken og debatten, er at Erna Solberg er en del av den samme greia. Så det var derfor vi startet debatten i dag med å peke på at det er Erna Solberg fra Bergen som stiller til valget i Norge,
og som har uttalt ambisjonen om å skape muligheter for alle i Norge. Vi har påpekt det som er et faktum, at det nå er ført en politikk i Norge gjennom 3 år, som har gitt store skattelettelser til de med mest fra før, mens rettighetene til vanlige arbeidsfolk har blitt svekket. Blant annet så har vi sett at det i løpet av 1 år har blitt 19 000 flere midlertidig ansatte. Det har vi påpekt. Vi mener det er å ta landet i feil retning. Vi mener det er feil kurs. Vi mener det skaper større ulikheter mellom folk. Men Anne, hvis du på en måte er litt sånn sekundant på denne nå, da, vil du er Donald Trump nå en slags sånn litt sånn gavepakke for å polarisere den politiske debatten, eller konstruere en polarisering for det, i den politiske debatten i Norge? Først så synes jeg egentlig at det var litt sånn gavepakke til Erna når hun parerte tilbake på den måten som hun gjorde. Hvis man bare skal ta isolert debatten i dag, uten å ta liksom hele fram og tilbake mellom AP og Høyre, hvordan de har kommunisert det via media i sommer på dette. Men det som avslører det veldig er jo når Jonas kjører på en måte tidlig innsats og prøver å sammenligne det med Trump, og så kommer Erna med sin parering, men fortsetter da med barnehager etterpå. Altså det sier noe om at den norske konteksten kan på en måte ikke settes inn i dette overhovedet. Og det blir så utrolig avslørt fra begge sin side. Og så er vi endelig liksom nede på norsk jord da, når folk først ler litt, men så synes at dette er litt underlig, og så begynner partilederne å komme litt mer tilbake til den norske situasjonen, som ikke har på en måte den samme sosiale uroen, den utenforskapen, og alt det som man prøver å hente fra utlandet inn i norsk debatt, men som er heldigvis langt unna den situasjonen som finnes i Norge. Og så er det så klart altså, det er jo noe vedvarende med den type situasjoner som Brexit og Trump som man må på en måte forholde seg til og kunne, kunne ha noen synspunkter på, men jeg synes bare det blir jo dratt litt langt, og det blir veldig avslørt da. Men dette kan jo ses da som litt startskuddet på valgkampen, ikke sant? Hva slags frampek var denne debatten i tilfellet? Jeg synes det jo først og fremst interessant her er jo egentlig bare duellsituasjonen mellom Jonas og Erna, og hvem klarer å hevde seg i starten. Og i hvert fall for Jonas sin del, så han har vel en del mer å bevise enn Erna med inngangen nå mot siste året mot valg, med tanke på at han kanskje ikke hadde den beste inngangen i valgkampen i fjor, og brukte en del tid på å måtte hente seg inn. Og jeg synes jo at de er jo... Ja, altså det er det som blir settingen, og det er det som på en måte plasserer en sånn type partilederdebatt. Audun, er dette en debatt som lover denne godt? For blir det en bra valgkamp? Nei, det gjør ikke det. Altså det var ikke et frampek, det var en reprise på veldig mange debatter vi har sett før. Og det er jo et resultat av at Arbeiderpartiet har en agenda om å snakke om ulikhet og arbeidsløshet. Fordi de har meningsmålinger som viser at det er mobiliserende for deres velgere. Og Høyre har en annen agenda. Og Trump var vel egentlig litt... Ja, man kan tråkke over da, igjen når man har en sånn agenda og går litt langt. Og dette var vel egentlig et sånn bevis på at Arbeiderpartiet tråkket litt feil i sin søken etter å liksom få på oppslag etter agendaen sine. I stor grad. Men... altså Rune startet jo med å si at det var et premiss at debatten måtte starte med Donald Trump. Altså, hvor regissert var denne debatten? Jeg vil egentlig starte med å si at partilederdebatten er veldig viktig. Jeg synes det er på en måte for lite debatter og for lite steder der toppolitikerne, spesielt partilederne, møtes. I Sverige for eksempel så har man jo jevnlige debatter i riksdagen mellom partilederne, som vi egentlig også burde forsøke i Norge for å få litt av den sånn verdigheten også, og kommunikasjonen fra Stortinget til publikum. Og spesielt med så mange medier, det sitter jo masse her, og det er Facebook, sånne ting, så er det viktig å ha liksom noen faste holdepunkter der Erna og Jens og Trine kan liksom møte hverandre. Jonas, sorry. Gjerne han da. Ja. Vi kan godt høre om han. Ja, sorry. Nei, men der de kan møte hverandre og selvfølgelig kjøre argumenter og motargumenter og få liksom den dynamikken. Jeg synes på en måte den er viktig. Men så er det et problem da, at... Når vi sitter og forbereder Trine, så er det liksom, vi lager jo ikke ferdige setninger, ikke sant? Det er ikke sånn, sa hun den setningen, brukte hun akkurat det ordet. Vi har liksom, vi ser på hvordan hun fremstår som person, og sånn hyggelig, smilende, er det noen hun vil stempe, er det noen hun vil gå på narspill sammen, og sånn, de tingene. Og så hva hun sier, det er jo vi budskapet. Men da er på en måte, partilederdebatten blir da litt uavhengig av debatten, så skal man liksom, man skal si det, ikke sant? For det er det
vi ønsker at publikum skal høre, litt uavhengig av selve debatten. Og når NRK også legger opp, og TV 2 for så vidt, legger opp til et veldig regissert der de gir løfter til partier om når de skal inn, hva slags temaer som skal bli debattert, så får du en litt sånn situasjon som du fikk i dag, der det begynte å tegne seg noen sånne enkelte dueller innad i partilederdebatten. Men så må man da gi ordet til et annet parti, fordi man har lovt det, og de har et ferdigskrevet innlegg som de måtte si. Og i dag har vi da hørt politi, tannlege, flyktninger, soling og flørting på Arendalsuka. Altså vi har hatt på en måte hele spektret, selv om temaet kanskje i utgangspunktet var da skatt og fattigdom, som var på en måte, men alle partiene ønsket å snakke om sitt. Og da blir det en litt rar debatt. Altså, hele ideen med journalistikken er jo at man skal belyse ting fra flere sider, sånn at publikum gjør kvalifiserte valg, og i denne sammenheng da stemmer på det de mener er det rette partiet for seg. I hvilken grad svarer et slikt opplegg til den hensikten da? Hvis man gjør en partilederdebatt god, og jeg har jo sett mange partilederdebatter, og veldig mange gode partilederdebatter, jeg bare mener at denne kanskje ikke var et av de eksempler jeg vil trekke frem på en god partilederdebatt, både av temavalg, men også at det var veldig, veldig fragmentert, det var veldig sånn at de ulike partiene skulle prøve sin retorikk, og egentlig teste litt retorikk og hvordan dette funket. Ergo blir dette ja, en annen type debatt enn det vi vil se til neste år, der det er mer høytidlig, det er mer spenning i forkant, og det står mye mer på spill, og da får det også mindre regi og mindre partikontroll på hva som på en måte skal være i debatten enn det man så i dag. Hvilke prøveballonger sendte dere opp, Camilla? Nei, jeg vil ikke si at vi sendte opp noen prøveballonger, men vi var veldig tro til det vi har egentlig vært opptatt av hele uka her i Arendal. Vi ser på, nå er det startskuddet for den lange valgkampen, det er ett år igjen, og at et helt overordnet viktig tema for Arbeiderpartiet vil være arbeid. Og det mener jeg, det kom også godt igjen i de tingene Jonas valgte å vektlegge når han fikk ordet i dag. Og jeg tror du har rett i det, ikke sant? I en partilederdebatt, det er mange i panelet, det er kort tid, kort innlegg, og det skal også passe inn i en dynamikk. Og så ser du med da regien i tillegg, så blir det sånn, noen ganger funker det veldig bra, andre ganger ser du at det blir litt sånn, som du sier, det blir veldig regissert. Og noen ganger opplever du også, synes jeg vi så i denne debatten, at det var tilløp til en god, reell debatt. Og så blir det avbrutt, fordi da er det liksom, da har det gått i tre minutter, vi skal videre. Så jeg synes jo at denne debatten var på sitt beste de gangene hvor det faktisk, det var et par, tre ganger hvor det ble en reell debatt mellom. Men ellers så, jeg synes partilederdebatter er morsomme, interessante, det er alltid mye oppmerksomhet rundt det, det er litt gipp på rundt det hele, så det er litt sånn, og alle er veldig skjerpa når vi går inn og sånn, men sånn debattmessig, så synes jeg ofte at, i hvert fall tror jeg, at velgere, seere, lyttere kan få mer igjen for det når det er litt færre enn alle sammen. Fordi da blir det veldig, som du sier, alle sier det de skal si. Rune, hvis du skulle da trille terning, som jo journalister har en lei tendens til å gjøre i tid og uttid, på denne debatten, hva ville du gitt den da? Oi, jeg tror vel som høyremann at vi ikke skal begynne å trille terning. Nei, men du kan gjøre det en gang. Men hvis jeg skal få lov å prøve å utfordre dem litt, jeg synes de har veldig gode poenger, men så tenker jeg at også for en partileder som skal inn i en partilederdebatt, så er det ryddig og redelig at premisset for debatten og intervjuet er tydelig og klart. Og da må man inn med en viss regi. Så jeg tenker at det er selvfølgelig et dilemma at debattene ikke lever så godt som de kanskje kunne gjøre hvis ordet var fritt. Men for oss er det i hvert fall ryddig å kunne gå til en debatt og vite om premissene i tema og vinkling og hvor debatten skal hende. Så det er selvfølgelig en ting som men tror du seerne er like bevisst på at det er og så sier du og så sier du? Nei, det tror jeg kanskje ikke det er, men de vil jo selvfølgelig også merke når en debatt stopper opp fordi at Miljøpartiet De Grønne skal inn akkurat der, sant? Så det er de ulike seere vil helt sikkert se det også, selvfølgelig. Og så bare si en annen ting med det som jeg mener også er da fair, er sånn som i debatten, Jonas vil alltid få ordet mye.
Erna vil alltid få ordet mye. Både fordi de er de største partiene, de får flest angrep, de skal både fremme sitt budskap, og begge to skal forsvare seg mot angrep fra flere kanter. Og da mener jeg at det også er fair at mindre partier, som Miljøpartiet De Grønne i dag, som kanskje ikke naturlig ville kommet inn i debatten ellers, får liksom, får en serv eller to da. Det synes jeg er helt greit. Anne, er det... Nei, altså det som jeg synes det er eller litt sånn verdt å ta med seg, det er jo egentlig litt sånn Audun var inne på her tidligere, men denne debatten på NRK, det er den eneste debatten man egentlig ser alle partilederne på under hele Arendalsuka. Det er noe underlig ved hvordan en uke med alle partiene til stede i et mellomvalgsår ikke klarer å skape flere arenaer. Dette er på en måte, den bærer jo veldig preg av at dette er første gangen de er i debatt på kjempelenge med hverandre. Det må det å teste og budskap som har vært inne på her. Men også at det liksom understreker både det veldig resisterte fra NRK om at ja, nei, vi ville ha den inngangen, og da skal liksom alle forholde seg til det. Alle skal inn, og regien skal være der for publikum, sikkert som den beste begrunnelsen. Men det blir en forsterkelse av denne 20-sekunders samfunnet, hvor alt skal liksom inn i den lille replikken hele tiden, for å leve et liv i etterkant, eller for å understreke en retorikk underveis. Dette er jo temaer som engasjerer disse politiske partiene massivt. Og det ser man jo også i måten de snakker om det, og den på en måte, avledningen de har for å treffe sine velgere når de snakker. Men det bærer jo veldig preg av at det var liksom de minuttene vi fikk med partilederne samlet da, på kjempelenge, og gudene vet hvor lenge til neste gang. Og samtidig som vi har liksom en hel uke her nede med alle samlet. Er det, møtes partilederne for sjelden? Nå kommer jeg sikkert til å bryte din regi, men en ting som jeg i alle fall har tenkt på, det er jo at, altså, ære hver NRK for at de har partilederdebatter, og det håper jeg de kommer til å fortsette med. Men vi har kanskje en tendens hvor NRK plutselig har fått monopol igjen på partilederdebatter. Det mener jeg faktisk er et dilemma, og et presset spørsmål, som også kan diskuteres, for vi trenger flere av de arenaene, sånn at vi ikke går tilbake igjen til 80-tallet, hvor også NRK da får nærmest monopol på å legge premissene i en valgkamp. Men Audun, du lanserte jo Stortinget som en arena for, ikke helt unaturlig, for partilederdebatt. Hvorfor må partilederne vente til en redaksjon inviterer dem til å debattere? Nei, vi må jo ikke det. Altså, det er bare et initiativ som kommer. Nå er jo Stortinget en rimelig konservativ konstruksjon i Norge. Ja, og i Storbritannia for eksempel så har man en helt annen type debattkultur. Vi kunne jo prøvd å ha noen sånne runder også, hvis spontan er liksom nærmest man kommer. Men vi må selvfølgelig ikke det. Men det er klart at det er jo også en styrke når NRK og TV2 de gjør det, fordi de kommer ut og når ut til veldig mange seere som, altså de har altså et oppdrag de også som de faktisk skal fullføre, og sånn sett er det viktig. Men når du spør hva slags karakter for debatten, så må man spørre hva formålet med debatten er da. Og hvis formålet med debatten er å opplyse velgerne om hva de skal stemme, som man burde kanskje være. Det bør være hovedsiktemålet. Ja, så er det, så får det ganske god karakter, egentlig. Fordi alle partiene får muligheten til å si sitt budskap og sine prioriteringer, ikke sant? Men hvis det er underholdning, eller om det er at NRK skal få yngre velgere, for eksempel, så får det en annen måte til karaktersetting. Og i dag så mener jeg liksom at alle... Jeg synes ingen partier gjorde seg bort da. Jeg synes ingen liksom, partier hadde grunn til å være misfornøyd i dette debatten. For vår del så er det liksom sånn, jeg nekter at Audun Lysbakken er fire ganger så viktig som Trine for eksempel, i tids, og hvor ofte man får ordet. Men jeg synes på en måte også at den ene debatten som er i hele partilederdebatten, og det er jo hvem vinner virkelighetsoppfattelsen eller spørsmålstillingen, som alltid er det vi kjemper om, så vil jeg slå meg sammen med Rune og si liksom at høyresiden vant debatten. Fordi jeg mener at Audun Lysbakken og Jonas Gahr Støre ikke klarte å male det bildet som de hadde i oppdrag å gjøre når de kom inn i debatten. Altså jeg mener at de ikke klarte å si at Erna fører en politikk som fører til mer forskjeller. Altså jeg fikk et annet inntrykk, da ikke jeg nøytral. Men allikevel, jo, men jeg prøver å se det som nøytralt, og jeg har liksom en sånn følelse etter debatten. Du får en veldig kort replikk til slutt, siden det var slags langere. Jeg skal bare understreke da hvor lite nøytral han er, for de som i hvert fall forsøker å være nøytrale mediene, der har jo både Fedelandsvennen og VG nå kåret venstresiden, og Jonas Gahr Støre til vinneren av denne debatten. Nettopp. Ingen er perfekt, da. Vet du hva vi... Takk til dere. Dette var første del av denne oppsummeringen. Takk skal dere ha.
så skal vi få opp en gruppe journalister som var til stede på debatten. Jeg vet ikke om alle har rukket å mygge seg opp, har dere det? Nei, men Stål Talsnes i TV 2 har lyd. Du har lyd, HB. Nei. Kan vi få lyd på Stål Talsnes? Det er mulig at det ble mye mygging bak der. Har du noe? Ja, insektsesongen der har startet. Der er vi. Ok. Ja, flott. Stål, hvilket... altså, hva har vi... Hvis vi ser denne partilederdebatten da, som den ble... Hvilke signaler gir det om valgkampen vi har foran oss? Nei, jeg er enig med Audun fra Venstre, at jeg håper at vi ser minst mulig slike partilederdebatter fremover. Jeg er enig i at partilederdebatten er viktig. Det burde være flere. Det burde være flere enn NRK som arrangerer dem. De bør skje oftere, og også på andre arenaer enn i mediene. Jeg synes forslaget om å gjøre noe med Stortingets debattkultur er veldig godt og påkrevet. Denne såkalte spontane spørretimen er jo så dørgjende kjedelig at jeg har blitt tatt bilde av stortingsfotografen flere ganger alene i presselosjen under spørretimen i Stortinget. Så jeg synes ikke debatten var god i det hele tatt, og jeg synes også opplegget. Altså altså for å si litt om bakgrunnen, da, jeg har vært prosjektleder for valgdekningen i noen valg for TV 2 her i Norge. Jeg har vært debattleder en god del ganger. Jeg har jobbet veldig ofte og mange ganger med å fasilitere sånne debatter, planlegge sånne debatter, legge opp og brife debattgjester. Så jeg mener at jeg kan uttale meg i hvert fall litt om det. Jeg uttaler meg ikke om politikken, for jeg er ikke politisk kommentator, men... Hvis man ser på en sånn debatt, så er utvelgelsen av tema et etisk, presetisk spørsmål. I denne debatten så synes jeg utvelgelsen av tema var nærmest geometrisk lagt opp til å gi venstresiden en fordel. Jeg synes det. Ved å starte med Donald Trump, liksom, så legger man opp til den historiefortellingen Arbeiderpartiet forsøker å få til nå. Så det var, og så har vi da utvelgelsen av deltakere i en slik debatt, altså at partilederdebatten blir for stor. Alle vet at en debatt med 8 deltakere ikke egentlig kan bli en debatt. Og da er spørsmålet, er det presseetisk nødvendig at alle partiene skal med? Altså, jeg mener, vårt oppdrag er hos publikum, og jeg mener at det går an å argumentere presseetisk for at MDG og SV ikke skal være med i en debatt, men du kan da ikke da kalle det en partilederdebatt, men det hadde vært en bedre debatt, fordi de partiene er insignifikante i norsk politikk hvis vi skal gå i realiteten om hvem som kan bestemme. Vil det ha skjedd en gang at SV har gått sammen med regjeringspartiene og fått flertall i Stortinget? Nei, SV. Det var på redningsvestpåbudet. Det er den eneste saken hvor faktisk SV har hatt en vippeposisjon i norsk politikk. Viktig sak det. Jeg bruker også redningsvest nå. Men bør de være med? Ja, det går an å argumentere på at de ikke skal det. Taletid er viktig. Det er jo åpenbart at de som har mest innflytelse må få mest taletid, og de som blir angrepet mest må få mest taletid. Her i denne debatten synes jeg også... Venstresiden fikk mest taletid. Jeg har ikke målt det, men jeg fikk det inntrykket. Og så har vi da... Skal man legge opp til underholdning, eller skal man legge opp til informasjon? Det er vanskelig. Men altså, alle journalister vet at vi skal tjene penger på underholdende og god journalistikk. Det må være et underholdningselement i slike debatter, men hvor mye og hvordan, det er også et etisk spørsmål. Ja, hvor morsom er Knut Arild Hareide? Det diskuterte vi faktisk etter... Altså, jeg ser sånne debatter, i hvert fall på Arendalsuka, hos en av partiene. I fjor valgte jeg Fremskrittspartiet, i år valgte jeg Høyre. Og som journalist så lærer jeg veldig mye av det. Det mest påfallende i kveld, så bare som en observasjon, det er at selv borte hos Høyre begynte de å småprate... Den andre gangen Erna hadde et lengre innlegg, det var litt etter midten av debatten. Da begynte småpraten. Og det er som på gamlehjemmet når det kommer underholdning. Når de starter å spille trekspill, begynner de gamlingene å snakke. Og jeg fikk den lille assosiasjonen der, og det er antakelig, ikke fordi Erna sier dumme ting, kjedelige ting, men vi hører Erna veldig ofte.
i resten av den politiske journalistikken. Så vi har kanskje følelsen av at vi har hørt det før, uansett om hun prøver å formulere seg på da en litt annen måte. En grisete ting i denne debatten, som jeg ville ha gitt tyn for på morgenmøtet i morgen. Spørsmålet til Slagsvold Vedum om, ja, men hva med bygdene da, eller distriktene da? Meningsløst spørsmål, fullstendig meningsløst. Det er en lissepassning for at de skal få lov til å snakke om kjernesakene sine. Som journalist så er det ikke jobben vår å gi han den anledningen, rett og slett. Jeg synes det var slappt, dårlig, og jeg synes det er sånn at det er grisete. Du må faktisk ha en plan før du går på jobb. Men jeg så at programlederen kanskje var litt satt ut av et eller annet av denne klokka, eller han skulle inn eller et eller annet, men det er ikke noe spørsmål å stille i en partilederdebatt, synes jeg. Ok, her har vi liksom fyret opp debattene. Veslemøy Østrøm, Aftenposten, jeg starter med deg. Fikk venstresiden et par gavepakker der, både med tanke på at debatten starter med Trump og fortsetter med det Stål mener, føler, var litt lang taletid. Ja, jeg tror ulikhet er et tema som gjør at alle partiene egentlig kan putte det de vil inn i det. Du kan si at ulikhet handler om by og land, du kan si ulikhet handler om fattig rik, handler om egentlig får du helsetjeneste eller får du det ikke. Og dermed så var det en litt sånn uprofilert debatt, fordi alle egentlig fikk snakke litt om kjernevalgene sine, kjernespørsmålene sine. Jeg følte vel at selvfølgelig regjeringspartiene var litt, de var litt sånn veninner på midten der. Hadde mye sånn, ja, du, som Erna sa i stad, og så de prøvde å skape en allianse der i midten. Det var interessant. Jeg synes partilederdebatter, og særlig den som er her i dag, er skikkelig moro. Det er skikkelig gøy å se, og jeg er helt enig i at vi bør ha flere, og at flere medier bør gjøre det. Ungdomspartilederdebatten også på mandag. Veldig god underholdning. Moro å se hvordan disse lederne tar den scenen. Og så må vi som jobber med denne type journalistikk være ekstremt påpasselige med særlig to ting, og det er fakta. Og det er selvfølgelig påstander av faktisk art som kommer. Det er jo en utfordring som vi ser nå, fordi nå er det ikke bare NRK eller Dagsnytt 18 eller disse veldig rutinerte debattlederne som leder debatter. Det gjør jo vi har hatt mediebåt, mange andre gjør det direkte sent. Det er ikke så rutinerte journalister som er vant til å liksom ta den der, oi, nå kom det faktisk en etisk blemme her. Den er det min jobb som journalist eller som debattleder å fange opp. Det tenker jeg kanskje er en utfordring. Det handler ikke om denne debatten, for dette er jo rutinerte folk som ikke gjør sånne type blemmer. Vi er jo litt på, vi går ut og inn av etikkproblematikken, Eivind Jøstad, sjefredaktør i Fædrelandsvennen. Burde det være mindre regi på disse debattene? Altså, er det etisk å ha stoppeklokke-regi på partilederdebatter? Jeg reagerer ikke så mye på det at man skal ha taletid. Men den andre delen av regien kan man kanskje problematisere etisk hvis man vil. For jeg tror de fleste tv-seerne skrur på og skal se på dette og tror liksom at dette nå får partilederen noen spørsmål, og så lurer de på om de klarer å svare på det. Og da, jeg tror ikke seerne aner hvor regissert opplegget er. Mm-hmm. Og så det kan man kanskje diskutere, og der tror jeg NRK kanskje har gått for langt. Det er så preppa, de som sitter der. De vet akkurat hva som kommer når de kommer, og det så du jo, kommenterte jo fra Høyre her. De visste at Trump kom med en gang, og de hadde jobbet med hva Erna skulle svare. Mm-hmm. Og det sier han er liksom, det var det beste vi gjorde i denne debatten, det var at Erna skulle si jeg er ikke Trump. Og det, du møter ikke Trump, du møter meg. Ja. Ja, ikke sant? Du møter ikke Trump, du møter meg. Det har liksom Høyre kommunikasjonsfolk har jobbet knallhardt med. Men ikke sant? Det er ikke spesielt imponerende, fordi de vet at det er det første som skjer. Seerne vet ikke det. Så de kan jo tenke at og der var Erna, det var kjapt gjort. Oi, utrolig skarp. Så der kan man jo si, hvis man vil, at NRK lurer seerne. Og sånn går det fra punkt til punkt. Og da har vi kanskje kommet dit at det er for regissert. Mm. Pressetikken sier jo at man skal gjøre premissene klare.
Og det er god presseskikk. Og da er jo hensynet overfor kilden selvfølgelig, og i mindre grad overfor publikum. Mm. Men hva hadde skjedd hvis NRK hadde sagt, ja, som avtalt så skal vi starte med Donald Trump? Ja. Og det er du, Jonas, som skal få det første spørsmålet. Ja. Hva hadde det gjort med debatten? Ja, jeg skjønte ikke helt. Nei, altså hvis man hadde startet og hatt dette premisshensynet også overfor seerne, da, som du var inne på, ikke sant? Og startet og sagt, som avtalt, så... Ja, du kan jo si de har jo gjort premisser klart for intervjuobjektet. Det var det. Det er det viktigste, så det har de jo levert på. Absolutt. Men så hvis vi skulle sagt noe til seerne, hvis det skulle vært helt ærlig, da, så er det kjære seere, nå får dere se en debatt. Alle har fått spørsmål på forhånd, de har fått rekkefølgen. Så da... Da vil jeg kanskje, for det er jo det ærlig å si. Absolutt. Her kommer det ikke en overraskelse for noen av paneldeltakerne en eneste gang i denne sendingen. Det må dere vite. Og da er det du kalte grisete, altså det er jo kanskje å ta litt hardt tid, men det er jo, han vet at han skal bli spilt inn på bygdene. Ikke sant? Og da har han forberedt... Så trenger ikke spørsmålet egentlig? Nei, trenger ikke, da har han forberedt at han skal si det om mangel på politifolk og... Men jeg var jo veldig glad for at han nevnte Balestrand da. Ja. Jeg er jo fra Balestrand, ja. Så da fikk vi endelig en plass i menigheten, måtte jeg si. Så det var ett spørsmål, synes jeg, som jeg, hvis jeg skal se etter liksom, fra programlederen da, som har litt av den nerven som totalt mangler ellers, det var når Ingrid Solheim så spiller inn Erna Solberg, så sier hun, du ser nesten litt oppgitt ut, Erna. Det hadde hun ikke sagt til Erna at hun skulle si. Ikke sant? Men det forsvant helt bort. Men der liksom, hvis det var flere av de spørsmålene der, som ikke er forberedt, så tror jeg debatten har blitt gøyere å se på. Harald Stangele, Aftenposten. Ja, burde man gjort leserne altså, i redelighetens navn oppmerksom på at dette er en debatt, og vi har avtalt på forhånd hvordan den skal forløpe. Helt ned til tidtagning. Ja, men er det riktig? Altså, for meg høres det veldig rart ut, og Trine kan jo være sannhetsvitne, og hun er jo en troverdig politiker, så fordi at jeg skjønner jo at utgangspunktet er valgt. Ja. Du, hvis Trine Scheigrande skal si noe, så må hun få en mikrofon, for ellers så hører ikke de på streamingen. Nei, men jeg synes det er veldig fint, Trine, hvis du kan være sannhetsvitne hver gang jeg spør om noe. Det er veldig fint. Var det der avtalt på forhånd? En vanlig. Da har vi en fin rollefordeling. Det er en veldig fin journalistisk metode. Vi bare spør politikerne hva som er fakta. Men poenget er, jeg tror ikke det er så risisert. I hvert fall har ikke jeg opplevd det. Men jeg vet jo at inngangen med å begynne med det internasjonale bildet var avtalt. Det gjorde at Høyre kunne forberede en lissepasning, og det er klart at for sjåerne så var det et av de få store øyeblikkene i debatten, det var å se ansiktet på Jonas da Erna sa, det er ikke Trump du møter, det er Erna Solberg fra Bergen. Det er klart det var et stort øyeblikk. Det var ikke lenge, men det var effektiv forberedelse fra hennes folk. Dessuten var det sant. Ja. Men det er for meg som ikke så debatten, men hører om den, så tenker jeg, ja, men er ikke, hvordan kan det bli et stort øyeblikk av noe så åpenbart? Ja, det er nok fordi at når konteksten var... Den store sosiale ulikheten, Trump stormer frem, brexit representerer en fare fordi det sier litt om den sosiale uroen, og når det blir overført til norske forhold, så er det klart at det er da en aktuell problemstilling, men den er fullstendig på siden. Altså det er norsk virkelighet og det er nordisk virkelighet oppimot en annen virkelighet, og akkurat det ble parkert. Og så, hvis jeg kan få lov til å si det, så skal jeg stå sånn? Ja. Hvis jeg får lov til å si det, altså, jeg trodde også at dette skulle bli åpninger på den lange valgkampen. Det var det ikke. Audun Rønningsby fra Venstre brukte uttrykket reprise. Jeg ville si det var nærmest et slags oppsamlingshit av diverse. Det var min ene refleksjon. Min andre refleksjon, og det mest spennende ved hele debatten,
det var at vi hadde en debutant der, nemlig Une Aina Bastholm fra Miljøpartiet De Grønne. Og det å være debutant for et lite parti i en partilederdebatt der alle er drevne, det er en prestasjon å greie seg. Og det skulle ikke forbause meg om vi får høre mer til henne i norsk politikk. Som en lett aldrende herre så synes det er sånt interessant å få med seg, for der var noe nytt. Det var det eneste totalt nye i debatten, det var henne. Det tredje var det politisk interessante, og virkelig interessante, for det sier litt om temperaturen akkurat nå. Det var ett utrolig viktig felt som var helt fraværende, flyktninger, integrering. Og det er bemerkelsesverdig. Og det er politisk interessant, fordi det kan bety at vi er mentalt sett over flyktningepanikken, flyktningebølger, alt det der. Trenger ikke bety det, kan bety det. Men jeg registrerer at den første viktige debatten med samtlige partiledere til stede, så er det ikke ett ord om dette, bortsett fra en bistandsdebatt om å hjelpe folk ute, der Knut Arild Hareide fikk framføre en meget god appell som satte både statsministeren og finansministeren ettertrykkelig på plass. Ja. Så jeg har ikke sett så svart på det som alle disse andre, men vi har satt og fulgt omtrent samme debatten. Det viser jo betydningen av mediemangfold. Ja. Ja, spesielt siden Vestermøren og jeg er for samme og store redaksjoner. Ja. Men altså, Trump og Brexit, blir dette litt sånn konstruerte innslag i behovet for en mediedramaturgi? Ja, helt klart. Ja. Du har rett. Ja. Ja, jeg mener det at så nå må vi drasse på dette Brexit på nett, det er en slags misforstått. Vi har et lyd, problem. Ja. Ja. Hvem er det blir en slags litt sånn tafatt. Jeg synes det er litt elegant forsøk på å generere noen klikk. Jeg oppfatter det sånn. Jeg synes ikke det var plassert godt nok. Grunnen til dette øyeblikket til Erna, det var at Erna var veldig flink til å time den replikken. Nå blir det bare verre. Dere må finne ut hva som er galt. Ja, det er for høyt volum på mikken. Vi må ha mikken helt i munnvika. Alle som debatterer her må ha mikken der. For ellers må de rotte lyden for høyt, og da får vi feedback. Ja. Okay. Jeg har vært i et sånt debatt. Ja, jeg vet jo ikke hvordan NRK prepper sine deltakere og regisserer sine debatter, men jeg vet litt om hvordan vi gjør det. Og hvis du tror at du kan få Oddvar Stenstrøm til å følge et tidsskjema slavisk bare fordi det er for avtalt med noen intervjuobjekter, så er det feil. Jeg har et inntrykk at vi er litt mindre rigide liksom på planleggingen. Vi er også veldig tydelige på hvilke temaer som skal være inne, og for å lette opp i debatter, og det som gjorde ungdomspartilederdebatten veldig mye bedre enn denne, var blant annet noen sånne triks med at man stiller det samme spørsmålet til alle, og hvis det krever research, så må de naturligvis briefes med hva det spørsmålet er, og alle får det. Det fungerte veldig bra på ungdomspartilederne, og i stedet for å dra fram litt overheads og sånn, som er pedagogisk riktig og fint, og det kan man gjerne gjøre, men det lager ikke veldig mye dynamikk i en sånn debatt, men det kan være et fint element, men du får ikke debatten til å gå bedre av gårde for du, det, synes jeg. Vestlemme, du var jo innom, du karakteriserte det så gøy og det er morsomt, og, ikke sant? Du var litt på underholdningssporet, følte jeg. Oppfatter du også at behovet for underholdning og spenst i partilederdebatten og partidebattene gjør at vi kommer til å måtte trekke med brexit og ting som ikke helt hører hjemme, men som definitivt vil skape litt nye elementer i det som da for øvrig ble en repetisjon? Nei, jeg tenker egentlig ikke det, fordi jeg tror vi vil ha, veldig mange norske medier ønsker å ha debatter som faktisk handler om politikk. Men det jeg synes er at de politikerne våre gir mye av seg selv. De viser også ganske godt hvem de er og hvordan de på en måte kommuniserer sine verdier. Jeg synes de begynner å bli ganske flinke til, og kanskje ikke så mye i en partilederdebatt som i mer sånne utspørringer hvor man har tid til å gå litt mer i dybden. Det jeg mener med at det er underholdende er mer at
særlig i Arendalsuka, hvor vi har gått rundt her en uke og småhils på hverandre og hatt det gøy, så merket jo vi i dag tidlig når vi våkna at det er en spesiell dag i dag. For alle politiske rådgivere går rundt og er helt på tuppa, de ringer oss om målinger, og de er skikkelig, skikkelig på tuppa. Og det gjør jo at vi også blir litt på tuppa, og tenker at det her er en dynamikk som er i gang, og det er jo det som er gøy. Vi elsker jo temperatur, og vi elsker at leserne våre også blir med på den temperaturen, og det er jo vår oppgave her nede, å ta leserne med inn i den stemningen som er i Arendalsuka, og også få dem til å bli mer engasjert i den politiske debatten. Arendalsuka, er det da en andedam, Harald, eller er det, klarer man å liksom spre det glade og underholdende budskap ut til det ganske land? Nei, det gjør vi ikke, fordi at så spennende er det ikke, og det er klart vi som lever i den bobla her, vi tror jo nå at alle er med på alt det vi er med på, men av en eller annen merkelig grunn så lever det folk livene sine fra Hammerfest i nord og til langt i sør, og de lever utmerket liv uten å være her og rusle rundt pollen, fram og tilbake, fram og tilbake, en kaffekopp der og et vinglass der. Av en underlig grunn så er det et annet liv utenfor. Men, og det er viktig, partilederdebatten er annerledes. Og jeg syns at det vil være et nederlag hvis du tar ut den leirbålfølelsen det er med en partilederdebatt. Den kan være oppstykket, den kan være kjelketa, den trenger ikke være spesielt gnistrende, men det er da store deler av det norske folk møter partilederne nærmest ansikt til ansikt, der de er i diskusjon med seg selv. Det håper jeg fortsetter. Og så synes det også jeg det kan bli for kunstig å dele inn noen bolker i minutter, og vi må videre og sånne ting. I dag for eksempel så var det antydning til en interessant skattedebatt mellom de to hovedmotstanderne, Høyre og Arbeiderpartiet. Men vi fikk aldri til den skattedebatten, rett og slett fordi at da skulle en videre, akkurat man var i ferd med å snakke seg inn i realitetene i det. Og så merker jeg i hvert fall at det er noen sånne interessante ting. Altså, jeg synes for eksempel Jonas Gahr Støre fikk vise seg fram som opposisjonspolitiker på en litt annen måte enn jeg har sett han. Husk på det at valgkampen neste år, der første gang siden 2001, altså på 16 år, at ikke Jens Stoltenberg frontet Arbeiderpartiet. Og gudene skal vite at de to er mer ulike enn vi egentlig erkjenner. Både i tankegang, væremåte, og ikke minst når det gjelder å bruke hender og faktene og sånne ting. Sant? Litt interessant, synes jeg, å se det. Og det var et egentlig ganske flott øyeblikk da, hvis jeg kan få være litt entusiast her. Ganske flott øyeblikk med Audun Lysbakken og Trine Skei Grande om fattigdomsbekjempelse. Der det er bare en ting som lyser ut av de begge to. De er engasjert i det, men de er på ideologisk fullstendig ulik barnehandel. Det var ganske flott egentlig, sant? Så jeg tenkte pokker, de burde fortsatt et minutt eller to til. Så hvis den nå leter litt etter det som fungerer, og det er jo klart det er jo en uting, men så ser en jo at dette er ikke helt bortkastet allikevel. Men altså, Ståla spilte opp for eksempel dette at ikke alle partiene burde være med, og jeg noterer meg da at du både var begeistret for Miljøpartiet De Grønnes innslag, og for så vidt også SV. Så nei, du, ikke hvilke... for innslag, jeg var begeistret for å se en ny politiker. Absolutt, men da ville du ikke sett debatt. Ja, og da, men da ville du ikke sett Miljøpartiet De Grønne. Synes du, skal alle med? Ja. Ja, men Rødt var ikke med. Jeg mener at alle stortingspartiene skal med. Og der er det en veldig grei linje å trekke. Og med all respekt, Ståhl,
når du sier at SV burde ikke være med, og det sa jeg ikke, det er sånn at det kunne argumenteres med av hensyn ja, til debatten. Men da kunne du sagt akkurat det samme om Venstre, og KrF har jo også nei. Vaka rundt der i grenser. KrF må være med, det er de skal ja, ja, men da er jo du ideologisk og ikke prinsipiell. Nei, men det står om makten i Norge, Harald, det står om makten i Norge. Hva mener du, Eivind? Skal alle med? Ja, det synes jeg, et godt prinsipp. Og jeg liker jo også i likhet med de fleste her, at den partilederdebatten, at det er liksom den stemningen som kommer, og at det er en slags eksamen og sånn, at den fortsatt rager så høyt. Jeg liker at det er sånn, for da, nå har vi mistet så utrolig mange andre sånn felles arenaer, få ting vi samler oss om. Den debatten er Grand Prix og partilederdebatten. Den trekker fortsatt en god del serie, og vi synes det er morsomt. Og det er jo sånn i forhold til det som ble sagt om at vi burde ha mange flere. Jeg jo vil jo like det, for jeg synes det er kjempespennende, men det vil jo også vanne ut at det er liksom de få gangene der, så er det høytid da. Så egentlig er det ganske unikt at den fortsatt henger så høyt som det gjør. Så er det jo helt fantastisk da, det er jo rene øyastemningen, når du har liksom, det er kø rundt kvartalet, og folk står og liksom dealer billetter utenfor deg. Det er litt, nå var det jo helt gratis alle billetten, men det er ganske gøy. Men kan jeg få si noe som ikke er noe gøy? Ja. Det er fakta krangler. I politiske debatter, når politikere bruker forskning, statistikk, rapporter, meningsmålinger om hverandre for å få en bekreftelse for sine synspunkter, og hvor man på en måte ikke har noen annen mulighet enn å ta det for god fisk, at det på en måte er et slags fakta. Eller eventuelt at man da har tolket den faktaen litt forskjellig, og så skal vi gå tilbake, nei, nå kommer en ny rapport, da kommer vi til å mene noe helt annet, eller da får dere alle skjønne at det er riktig. Da får du kjedelige debatter. Og da får du ikke bare kjedelige debatter, men du får også en journalistisk utfordring, fordi fakta er jo på en måte, faktasjekk er jo etikkens grunnfundament. Mm. Og det er det vi også ser, at når vi, de gangene vi, altså fra i kommunevalgkampen i fjor, så satte vi en journalist på å gjøre faktasjekker etter de største debattene. Det var de mest leste sakene hos oss gjennom hele valgkampen. Og det forteller meg, to ting, det forteller meg at politikerne er faktisk ikke alltid helt presise med fakta, og det er vår jobb å fortelle. Og når vi gjør den jobben skikkelig, så gjør vi faktisk en skikkelig grundig god journalistisk jobb på debatter, og det synes jeg vi skal fortsette med. Ja, og det er jo den største tabben en politiker kan gjøre i en sånn debatt, det er å si en faktafeil. Det er løgn, husker vi alle sammen. Feil, husker vi alle sammen. Ja, det er veldig viktig. Og i denne debatten kom det for eksempel frem et faktapåstand. Siv Jensen sier at 80, jeg noterte 89% av handlingsrommet bruker vi på andre ting enn skattelettelser. Det er en god sak å følge opp for journalister dagen etter, og det er jobben vår å sjekke om det faktisk stemmer, og hvordan hun kommer frem til det regnestykket, og konfrontere Fremskrittspartiet med hva de andre måtte mene om det regnestykket. Og så var det en ting som er veldig bra i debattene på NRK, synes jeg nå, det var en tendens en tid at publikum skulle være med og lage jubalong rundt partilederdebatten. Det var fryktelig irriterende, sikkert for deltakerne. Det var fryktelig irriterende for oss som ikke var der og satt der og jublet. Det var bare støy og bråk, og det ble mye gimmick og tull. Det synes jeg var, der var denne debatten eksemplarisk bra. Publikum har egentlig ingen rolle, bortsett fra som kulisse i det store totalbildet i en sånn debatt. Ok. Vet du hva? Vi skal gå inn for landing. Vi er veldig ærlige her på at vi er ekstremt nerdete på presseetikken, men jeg erkjenner at vi har nå hatt fire partilederdebatt-nerder, entusiastiske sådan her, og det er når nerder møter hverandre, det kan bare bli bra, og da må det være kort, Harald. Ja, fordi at jeg har, apropos fakta, jeg har stått her og reknet ut at det er 17 timer siden du stilte meg det første spørsmålet i dag. Så jeg har lyst til å gratulere med at du fortsatt er i stand til å stille relativt fornuftige spørsmål. Okay. Og jeg er imponert over at du klarte å regne det. Ja, men det er fordi at du kjenner mine matematikkarakterer. Så jeg har lyst til å gratulere deg med det. Altså. Ja, det er sjeldent at man blir motivert av at man ser at programlederen er så trøtt.
men det, nå har jeg fått beskjed. Ja. Vi er en stor gjeng som har holdt det gående fra klokka åtte. Nå skriver den store gjengen med store bokstaver at nå må jeg avslutte. Jeg skal presisere at dette har vært en, dette har jo vært en meningsutveksling om ting som NRK har gjort. NRK er ikke i panelet. Og jeg tror, jeg klarer ikke å erindre nå at det har vært utløst noen samtidige møtegåelseskrav, men i den grad det har det, så var det ikke vondt ment. Det har gjort de beste meningene som var for meg i hvert fall. Ja, nemlig. Sånn. Takk til panelet og takk til tilhørerne.